Nå er det litt vær. Hva er det, en ny bøye? Oi, shit. Så vi kanskje klarer å... Kippel! Nei, kom fra! Fem! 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 Å, det bra, Breivik! Umiddelbar kommentar! Han lå litt dårlig, han! Så dro han et femmer! Oi, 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 han ligger plutselig i ledelsen! Brukt opp en del snører og fiskeutstyr, er at han er tilbake. Han er på vei tilbake. Helt klart. Dette blir bra. Oi, oi, oi. Nå blir det slik. Og skuta hits om væra Porsgrunn by har fått seg my boys in home. De synger i vanter og stag på ny. Han kom seg my boys in home. For 10,000 ramsalte mil har hun pløyd, og ryggen på mange en kast har hun høyd. Og høyt har vi levet, og mangt har vi høyd. Han kom seg my boys in home. Hør skipsklokken slag, det har en gang. Så kaster vi oss til en gamle sang. Verden liten når vinden god. Han tok seg my boys i hå. Når skomværet sto som en røyk om bøl. Han tok seg my boys i hå. Hun seilte fra både hollender og draud. Han tok seg my boys i hå. For skummer helt skuta og likte seg best. Når seilene spentes i stormna sørvest, da fløy hun av gårde som stormkuler flest. Alt fått seg my boys i hå. Hør skipsklokkens slag, det var en gang. Så kaster vi oss til den gamle sang. Verden liten når vinden god.